Velkommen til adventsstund fra Nærsnes kirke. Nå skal vi tenne de fire lysene i adventskransen, mens vi synger alle fire versene på tenn lys. La oss be. Vi tenner det fjerde lyset for våre minste søsken over hele verden. Takk for barna som er født. Vi ber om at alle barn som fødes inn i vår verden skal få vokse opp i trygghet, omsorg og kjærlighet. Elisabeth, mor til døperen Johannes. Da Maria kom, falt alt på plass. Et langt liv har lært meg at man må nøye seg med å tro i blinde. Men noen ganger, noen få ganger, får vi tegn som trekker sløret til side. Og vi ser. En sjelden gang er det som om Gud selv titter frem fra mørket. Som den dagen Maria kom. Jeg visste hva jeg hadde opplevd, at den gamle kroppen min var vekket til liv. Livet hadde trengt seg inn i det som var vissent. Dette visste jeg, det kunne ingen ta fra meg. Jeg visste også at barnet som vokste i meg skulle bli født for å vende menneskenes hjerter til Gud. Alt dette visste jeg innerst inne. Men hva er det egentlig å vite noe? Da Maria kom til oss, ble hjertet mitt fylt. Barnet hoppet.
hoppet i meg. Fra den dagen trodde jeg med kroppen. Jeg hadde kjent det bevege seg før. Først disse små, små kilingene, som kanskje ikke er sanne. Som en sommerfugls vingeslag. Med tiden ble jeg mer og mer kjent med barnet mitt. En fot, et spark. Jeg merket det når han snudde seg. Men da Maria kom, danset mitt mors liv. Det var lyden av hennes stemme som vekket dansen. Barnet i meg hoppet. Jeg kjente gleden, den beveget seg i kroppen min. Det var dette det var, glede. En gledesdans som levde i meg. Det lignet ikke noe annet, og det skjedde bare denne ene gangen. Ikke noe før, ikke noe etter. Men kroppen min har alltid husket det. Før og etter var det også liv, men bare slik jeg hører om fra andre kvinner. Men da mitt døde morsliv danset, falt alt på plass. Jeg forsto med hele meg at min Herre var på vei. Barnet mitt skulle veves sammen med Marias barn, og Marias barn skulle veves inn i meg. Da Herrens mor kom til meg, ble det jeg visste til tro. Ta imot Herrens velsignelse. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred.